Välkommen tillbaka till Norway Twins. Jag är Guro. Jag är Pia. Och jag är mamma. Yes. Vi är här idag för att taste-teste Eat Real potetgull. Eller jag vet inte om jag ska kalla det potetgull, för det är inte lagda poteter. Det är chips. Vi har linschips som har tomat och basilikum. Så har vi två typer quinoa-chips. Som den ene er rømme og gressløk, mens den andre er chili og lime. Så ja, det her er da, de er glutenfrie, vegetarianske og veganske. Veganske. Ja. Det er 40% mindre fett enn vanlig potetgull. Nei, jeg skal ikke lukte. Nei. Vi skal ikke ha skjært den grimasen der. Vi skal ikke lukte, vi skal bare spise. Det var en spesiell lukt. Det ser jo ut som potetgull, holdt jeg på å si. Yes. Klar? Klar, ja. Ferdig smak. Mm. Veldig basilikumlukt. Nei, smak. Mm-hmm. Og tomat, for en slags skyld. Jeg har på følelse at jeg spiser sånn tomatsalat man får på restaurant, vet du, bare at det var i chipsform. Mm-hmm. Det smaker av toppen av, ja. Det smaker toppen, nei det smaker, vet du hva det smaker? Bruschetta? Ja, det smaker bruschetta. Mm. Ja, men det har sikkert, men det må være noe... Så det var ikke så gærent. Det var ikke så gærent. Det var litt sånn rart med en gang, før smaken hadde satt seg. Mm. Så ble det litt sånn rar konsist, eller sånn når du tygde det. Men det var ikke gærent så langt det ble. Jeg jo. Dette her er quinoa, er det sånn quinoa. Du sier? Quinoa. Quinoa, chips. Og dette her er vegetarianer og vegan. Ja, og så er det rømme og gressløk. Men de er ikke glutenfri. Nei. Nei, de er ikke glutenfrie, men de er da vegetarianer eller vegan da. Det er utrolig mye alternativ, sånn som har kommet. Ja. Men jeg har et spørsmål. Hvis det står at det er vegansk, hvorfor kan det ikke bare stå vegansk? For hvis det er vegansk, så er det jo også vegetariansk. Det vet jeg ikke, man kan spørre meg igjen. Nei, men de vil sikkert opplyse om begge deler til, for noen er i tvil. Ja, ja, men altså, det kan jo ikke være i tvil. Hvis det er vegansk, så har det jo ikke noe dyreprodukter i det hele tatt. Nei, det er sant, ja. Nei. Jeg vet ikke, jeg tror det er ikke jeg som har laget posen. Nei, men da, det var jo en morsom, morsom form da. Ja, ja. Det ser litt ordentlig sånn krøllig ting. Ok, yep. 1, 2, 3. Mm. Ok, det her smaker overraskende som potetgull. Dette her var jo potetgull. Du smaker veldig godt rømme. Mm. Ja, den sur, ja. Men den var mye bedre enn den. Ja, altså det var jo helt sånn, mye mer sånn crispy hele tiden. Mm. Veldig godt. Veldig godt. Positivt overrasket. Positivt overrasket. Så har vi da siste som er igjen quinoa chips med chili og lime. Og som den andre så er det da vegetariansk og vegan, kan man si, vegansk. Jeg tenker at det blir en god nummer 1 eller 2 det her også, ja. Tenker jeg. Kommer an på hvor godt du liker chili og lime. Altså, jeg likte konsistensen på de chipsene her bedre enn den linsetingen. Linsene ble mer mjuk. Ja. Mm. 1, 2, 3. Okay. Mm. Veldig lime. Mm-hmm. Så rart. Litt. Og der kom chili. Limen tok litt over. Mm. Det var ikke sånn godt. Nei. Nei. Det var faktisk... Det var alt for mye lime på den der. Jeg tror da at hvis du kunne få snudd deg at chilien tok over i stedet for limen. For chilien kjenner du ikke jo. Nei. Nei. Limen ble alt for... Fremtredende. Ja. Mm. Ja. Så den her er nummer 3 for litt. Yes, ja. Helt enig. Da har vi... Det er første gang vi har vært ordentlig enig. Ja. Da har vi quinoa chips med rømme og gressløk. Store vinneren. Helt klart. Og så har vi da linsechipsen med tomat og basilikum som nummer 2. Og så har vi quinoa chips med chili og lime. Chili, altså, du kjenner chilien på ettersmaken. Ja, men ikke sånn jeg ville. Jeg ville gjerne hatt mer av det. Ja. For limen er fremdeles altså, veldig fremtredende. Altså, den er like sprø sånn som den forrige. Mm. Men du kjente den nesten ikke på grunn av lime. Du fikk bare lime i munnen når du tygde. Ja. Det var akkurat som du hadde tatt potetgull i munnen, og så suttet på en båt med lime. Ja. Ja. Og så blir det sånn at du sitter og venter på at chilien skal slå til. At du skal kjenne det. Gjør du ikke. Nei. Gjorde ikke det. Så... Nei. Nei. Men det var jo ikke noe usmak i den forstand, men hvis du skal sammenligne de tre... Og det som jeg er mest overrasket over, er det at
holdt jeg på å si at jeg trodde konsistensen kom til å være annerledes fordi det ikke er laget av poteter. Ja. Så trodde jeg at ikke det kom til å bli sånn potetgullfil over det, men det gjorde det. Men det må jo være stekt i olje, og det må jo være... Ja, altså tingen er at altså, det her kan fint byttes ut med potetgull. Ja, ja, ja. Fordi at du får den følelsen når du spiser potetgull også. Altså, liksom. Og hvis du legger det, setter det på bordet og ikke sier noe... Nei, nei. Det er det, som har vært morsomt å høre hva folk hadde sagt. Det er ingen som hadde sagt at nei, dette er ikke laget av poteter. Nei, det tror jeg ikke. Det tror ikke jeg heller. Det tror jeg ikke. Nei, det er jeg enig med deg. I det hele tatt. Det er sånn, det må man prøve en gang. Så man kan jo si at det her var veldig lykka. Vi har kjøpt de her i Sverige. Vi kom over dem i en matforretning der. Vet ikke om de har det kanskje på helsekostbutikker og sånn her i Norge også. Det går an å sjekke ut. Så sier vi bare tusen takk for at dere så på. Tusen takk til mamma som ble med på å smake noe, på noe som så... kunne vært vondt. Ja. Men vi var heldige, det var godt. Veldig, det var godt. Det var lurt at jeg kom innom. Ja, det var det. Ja, for veldig dette var ikke meningen. Det var jo ikke det. Jeg skulle jo ikke det, men så måtte jeg innom. Ja. Ja. Så da sier vi bare tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en fin dag. Trykk like hvis dere liker videoen. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi legger ut video hver dag. Og så ses vi i morgen. Ha det! Ha det!